Hei, jeg heter Torfinn Solbrekke og kommer fra Spoon. Jeg holder den modulen som heter storytelling og konseptutvikling. På den dagen så vil vi snakke generelt om innhold og innholdsproduksjon. Alle fortellerteknikker, både tekst, foto, grafikk, men spesielt også om film. Så vi ser at engasjerer en helt annen grad, særlig sosiale medier. Mats, som er vår som er ansvarlig for filmavdeling, kommer til å komme og snakke spesielt om film som engasjerer, film som virker i sosiale medier. Hei, jeg heter Mats Mikael. Jeg jobber som regissør og som fagansvarlig for videoproduksjon i Spoon. Og så er jeg da også en del av den modulen som handler om storytelling. Der snakker vi om hvordan man bygger opp gode historier, men også veldig konkret på hvordan man lager ting som funker best mulig i forskjellige kanaler, med ofte fokus på Facebook. Så hvis du vil vite hvordan du lager ting som virkelig funker for din bedrift, så ses vi på Content Marketing Manager. Vi kommer til å bruke en del ulike øvelser. Mesteparten av dagen jobber vi i grupper med øvelser, som er ulike måter å finne fram innholdstyper og temaer som kan være aktuelt for deg som avsender å bruke for å nå målgruppen. Jeg gleder meg til å se deg på Content Marketing Manager.